Og det tycker godt at kunna være sammen viktig næsten og minnes Herren, og velkommen til dere som i aneten og som nå blevet en pastor av møtene, og hjertelig velkommen skulle dere være. De siste årene, tycker som fylgja vi kristne tonelaget, de siste årene har vært øyne skakende og rævlig, tror jeg at det øyne nok for som har steg framalige i lovsønge, også særlig om i som henter i USA, som har haft øyne store avvarskan av bare tanke om liv og tonelaik av bransjen, vi skal kalle det så, innenfor kristne tonelaik, som har haft store avvarskan av ung folk, og som i nok år har vært kjent anledd, som at han har strust vi trygg, og ja, og kristna trygg har kastet alt fra seg. Og de har haft øyne store og negative avvarskan, og nok ganske særlig ung folk. Og det er ikke lukket mye kvann og hitje opp til. Det er ikke lukket mye kvann og se det anledd av, det er for at avvarska okra liv. Og jeg ser her siste viknar i Ebenezer Erikofæren Jøkken Solmar, og til imisk slø av Solmon. Flere av de Solmon som har vært taler i vår messianske Solmar, her som fokus vil sett av Jesus og Messias. Det er godt sjåken at det har fokus av han. Det er også for å oppleve, ikke bare innenfor tonelaga verden, men eisen i politiske verden, og alle mulige ærestene at du kunne sitte og anledd av mennesker. Men det som jeg kjenner og alle mennesker, det er faktisk ikke eisen i salmen som vi derfor har lest, nemlig salmer 106 og 4, til at du alle er rådkjende. Og er det ikke til anledde verd som og kanskje viser for øren til tøyer. Det er i imisk slø av salmen som jeg nevnte, og fokus har vært til dømes av messianske salmer. Selv har vi haft framme Salm 13, som en sorgarsalmer, her som man råper til Herren om hvordan langt man skal fære i døgnen eller torfører og skakende tøyer. Kanskje passende til disse tøyene som dere opplever bare nå. Men let ikke glemme, som dere eisen har vært mynt av, at det er i ære salmer, det er i ære ljøsere toner som dere kunne synge, nemlig en lovsanger. Og dere får lese sammen i Salme 106 og 4 i det. Og Arne kommer til å lese lemmes og sier at det stort om salmene, sånn som vi har gjort omkring til 4. Vi har gjort omkring slide som kom opp her, og det er det så lovsanger som dere får at hitje er å lese. Det er imisk slø av salmon. Onkel har sagt at det er kanskje 6 imisk slø av salmon, det er alt etter hvordan man teler. Og hatt kjenner til som listafolk, det kan være at listagreinar som gruper inn i hver æra. Når er en målning og hetta slæg, og når først du iver til det neste. Og jeg får ikke uttale meg innenfor at jeg vet ikke, så jeg kjenner ikke nok til det. Og det kan være samme vid tonelaget, når først du fra en slæg tonelaget til det neste. Og det kan egentlig ha kladdene støylaget, når først du fra en støylaget til det neste. Og så gjør det. De mest tøyende sløyene, eller de som fytler nok i salmabåtene, er hese trøy. Lovsanger, det ta i løyve a lukna vi en gåan og heitan lutsjan sommardeg i fargen. Ta i solen er kommet undan, det hitar, du leder vi ut, det blir så heitt, og kanskje hvis jeg være kvalpa, så kjenner jeg rakan av nutjon hodje. Men skjedde ikke det? Nei, jeg vet ikke om det ikke ødelig hva sier ferdig da. Men akkurat annet som du setter samband vi en gang av sommer der, er det den salta smatchen av sjånen tar du ferdig ut av fiska. Det er da i solen lyser på sitt heitast, og du føler at livet er godt. Herren, han hygger inn i ditt liv, du ser hans anledd, og du er så opptidsen av det som han er, og det som han har gjort for det. At det er lovsønnsene. Og der kunne du synge at det er glede.
At det år som Herren har givet oss at synja og at sia ta og kjenne oss sikna i. Men så det at det dryer av luftena, skutsjene koma, solen hon kvarver oss ur aksjon, og det som at du missa Herren sjálvan ur aksjon. Løyve vil torrførst, tungt, dæpurst, mist, og til motgångt. Og vi først opplever det så traumatisk og så sårt, at du går av hodet til å teka til så sterk år, at du går ikke ordentlig om å kunne si det vi Herren. Men eisen til årene i Herren giver og i sorgarsvansjen. Ta jo kunne råpa ut okra kvøl og okra vånløse, eisen okra vreie, okra vånbrott, eisen vi Herren, og si at det vi han. Herre, hvordan langt skriver vi uges ned? Jeg har jo helt glemt meg. Jeg sørger ikke anlitt ut, så la oss som å låse i Salme 13. Og i sorgarsvansjen tar råpa eisen til Herren om bjerging og om hjelp. Og så tar Herren hever gripe inn, tar han hever vidtjøkken, og tar driv fra solen i atter, så får jeg takka, til tar i bjergingen kommet inn i råkarløyv, og så ikke at Herren, han har greit dette her på søyd måte. Kanskje ikke på den måten som vi ber om, kanskje ikke om det som jeg helt var best hendte. Men Herren, han tok seg av hesten her, han tok seg av mer, og jeg kan lovsynja, og jeg kan takka, og jeg kan si takk for dine frelse, og være så hodtidsen enn av 1904, det goske som jeg har opplevd fra Herrens søye. Så dette her, hese tru sløyene til sødja, at de hanga sammen, så er det ånderslø, som her har tidsi fram. Men dette er det som vi husker om å komme inn og graver inn i sorgarsvansjen til dømme Salme 13, og i derfor er det etter en lovsvansje, Salme 146, og hver seiten komme til takkarsvansjen her. Jeg har sett bare en tes, en enska vendinger, og det tror jeg alltid at her lyser nok så vel hese imiske sløyene. Og jeg halte ikke det i torr for at fylja av enskån. Lovsvansjen tar svansjen som i orienterer, som i rettar mot det gode. Alt frukt og ljost, og man så glad. Men så det at man blir disorienteret og tar skutsjene dria for sol, og tar misjonar, og du ser ikke Herren, og du vender der imiska leier, og imiska veier og hikker, du ser han ikke, og du råper til han sier, hver du Herre, og i ødelnesen her. Og så tar sørste Songs of Reorientation, det tar man av nødt å sette kos, til man ser Herren. Man vil reorientere over imot det som har Herren til, man ser han nødt. Så man orienterer over Herren, man disorienterer over, og man reorienterer over. Så langt kan man eisen si det. Salmer 146 et døme om hese takkarsvansjenar, og ofte ni hava salmer en av oss en struktur, ikke alltid så fastor, men dette nøkere av de tingene som kommer fram, og i takkarsvansjenar, en avheitan om at lovprøysa byrja det ofte vi. Meste parten av salmen har vært brukt til som inspirasjon til hva det som å kunne lovprøysa Herren om 4. Det er faktisk eisen suttja i versen om 3 og til 2. Og så enda det eisen ofte vi at en enda nødjan i avheitan kom, let deg sammen prøysa Herren om. Så legg jeg mest til det som må færa i jøkken og salmen. Men vi legger et ting til at er noe færa til at lesa teksten. Det at imisk evne vil tidsen opp og i lovprøysene. Og det kan være til dømes til at Gud skapar i heimsits. Han som har gjort alt dette universet som må leve i. Det kan være at Herren verje og velgjørere, frelsere i Israels. Det er så ikke eisen i flere salmer. Og så det her som for å komme til det at Gud, han herre og mester i søvner, han styrer. Bare okra løyve individuelt, men eisen i søvner til Israels folket, og allheims søvner, og til tog jeg dere kunne låsendja og prysa honom. Jeg får lete dette her stande oppe, så tykker jeg fylgja vi. Så kvart som dere færa og i jøkken denne her salmen. Så lær dere lese seg om salm 146. Halleluja, lova Herren om salmoen. Jeg skal lova Herren om så langt som i livet. Jeg skal lovsynja gode møgnen så langt som til. Se det ikke lytikkere til høvdingar, til menneskeabaten som ikke ment å hjelpa. Ante hans for ut,
og han vil målt atter. Sema det ute vid hoksan hans herra. Sæler han hvers hjelp god Jakobs. Hvers vånstendet til herran god hans herra. Han som skapte himmel, jør, hav og alt som teimen ui. Han som trofastur til evgjert høyer. Han som gjer kua få ratt, som gjev oss svang brei. Herren løyser hinne bunno. Herren leter opp eie hinne blinde. Herren reiser opp teg og nye bøyt Herren elskar hinne rattvise. Herren være fremmand, helde feirleisen og åndsjen oppe. Men godleis leter han færa vittlar veier. Herren konkur og i atlar eier. God tøyn Sion, mann etter mann. Halleluja. Det kan legge mest til at salmer byrja vi halleluja og endar vi halleluja. Og dette salmer som pastor av så kallet halleluja-salmen. Hvis det ikke hitja i salm 46, 146, 6, 48, og lykka til endan til sørste 100, så byrja salmene vi halleluja, og tar enda vi halleluja. Så her ser alle sanger som må gå råpa for halleluja, sanger etla salmer. En avheitan lovsång, lovprysan til Herren. Halleluja, lova Herren og salmoen. Jeg skal lova Herren så langt som i livet. Jeg skal lovsynja gode moinon så langt som til. Lagt vi opp til at lovsånger en livsstyler. Et livslangt prosjekt, et fokus av Herren som har hodtidje hendan her som har skriva salmen. Jeg skal lova Herren, salmen skal lova Herren. Det er ikke det djupaste i meg. Min personer innast av bottene skal lovsynja gode. Og jeg skal gjøre det så langt som livet. Jeg skal gjøre det alt mitt liv. Ja, kan jeg love meg å si at jeg skal gjøre det eisen i jøkken til dimme løtenar. Ta i det torr først. Ta i strongt hun kommer inn og vånløse. Vet ikke det som du var inn i Roland, ta i det tåsar om. At ut i myrskasta så kunne du lovsynja Herren og standa saman om det, til det djever nega. Og jeg halte eisen at det som og sutja ui hessen salmonen, halleluja salmonen, at hovast det kan være torr først, og akkurat hesa løtena kunne jeg lovsynja Herren, så vidt du grad det løte for å komme som torrfører. Men det gjør nega vi kan ta og sia, Herre, hovast det ikke sutja det, så får jeg lovprøse der, tog jeg har en erfaring av hvor du jeg har sagt hvor du Og til eisen til som også sutja Jesus salmen og lovsynja og lovprøse ikke ut i Tomanheim, tog jeg du går håpa og på det besta. Det var ikke det som Moses men gjør det. Hovast her kunne de oppleve eller torrfører tøyer. Hvor det at han lovprøser? Hvor det at jeg kan si jeg skal lovsynja og lovprøse Herren og takke honom så langt som i livet, så langt som i til. Det er ikke grundarlest. Og til tver grunder som er djunar. Først så leser jeg om dette her at Herren han skapar i heimsins. Løt ikke mer til det, og i vers 3 og så fram til vers 6. Se det ikke lytikkere til høvdingar til menneskebat som ikke ment å hjelpa. Andi hans for ut, og han vil målt atter, sema det ute ved hoksanen hans. Nei, sæler han hvers hjelp god Jakobs, hvers vånstendet til Herren, god hans. Hva så? Han som skapte himmel, jør og hav. Her var en kontrast du setter opp. Sørst du? God ørmena. Det han som har skapet alt universet. Som gjør at stjøtner fylgja sine gongt. Som har gjort alle utrokningene og massa og tiltrekningskraft og alt det her som ikke er skilt for. Men som jeg har finnet sindre av Jøknes skole. Alt det som gjør at mann og lov henger sammen til mål til å menneskene at liva her, at brei for oss, at være samfelle, at liva og en ordnare ver. Alt dette her stender Herren 18.4, og han heldt oss vinna gå i hånd under tog, så lett han ikke alt løys og sunter og blivet til ånd. Tykker alt det fysiske universet er blivet skapt, tog at han ville det. Og alt det fysiske universet er til framvis, tog at han vil det. Men han løt han teker sine håndborstor, så kvarver alt, tog alt ting som skapt kvila av hånd. De hava ikke en sjálfstøvevann eksistens. Det kvila av hånd. Så øremene hesten her veldig god, stilla over opp, og hinemene mennesker.
Men ikke bare ett kort menneske, men leiere. Løt ikke merke hva det for mennesker. Løt ikke av høvdingar. Hette her kan jeg kalla det for de roande i landet, de roande innanfor de imenska greinar, vinnegreinar, det kan være idrotten, det kan være almindelig arbeidslivet, det kan være det som går derfor jobba for influencer. Kjenner du ikke det året? Influencers. Det ikke sånne folk som har influensa, men det de som avvirker. Det de som avvirker meiningene, og du ser det øyelig nok var ned til noe. Tusentals, 20.000-tals, kanskje 100-tals personer, fyllt en av oss som personer, kvinner eller mann, som har meninger om imest. Og oppatter ånder fyllt omkring øren, som avvirskar, hva nu ta kola et kjeipa, hva nu ta kola være ui, og hvordan skal du være, og så videre, og så videre. Alle disse falskene som må kunne sutja og skutja noen, avvirska okra lov, og kunne huksa, til handavegene skal færa, til handavegene skal færa. Nei, andre fyllt ikke hæsen, let meg så helt færa handavegen. Det som jeg kjenner alle hæsen som må kunne sutja, bare ut i virtuelle verene, av skjermen, og ut i virkelige verene. Et som jeg kjenner til ødel, og kun ødel, og dødjande, og færande. Set ikke løytikker og høvdingar, de mennesker, menneskebøten, som ikke ment å hjelpe til det stender av. Og så vil det beskrive anden for ut, og vil det målt atter. Samme det ute ved hoksan hansara, hoksan uthytningen, planlegging, atlaner. Teken har atlaner for okra liv, for trygt liv. Politikerne kunne ha atlaner for okra liv, arbeidsgiveren kan ha atlaner for trygt liv, influenserne og neten har atlaner for trygt liv. Øll mennesker som færa. Og til sørst vil ikke borste ut her atlanen, så gåar som tar noe ene for å kunne være. Og tar som atlanen ikke så gåar. Nei, lukkan, tan verlige etnan og sælan, hon finst tja gode Jakobs. Og legg merke til at okra var sæhen den her veldige skaparan, som nu vil lyst som ein og hever en relasjon, et personligt samband vi en mann som heter Jakob, og som var uimynden av Israel og Taimon efterkommeren som kom at han av Jakob. Så det som veldig god ikke bare en som langt borster og fjærer, men han nærværende, han en som har en samtale og levde sammen med Jakob og levde sammen med Israel, og som gjør det sammen for åkene det. Så åkene ikke hukse om Herren som bare en som skudtjen, som langt borster, som helter øtlen oppe og helter kilo av i sine heime. Han en som kommer til nær, han en som kommer mer nær. Han nærværende til åkene og i gledene, eins vel og i sorgene. Så Herren skaparen, til tog ikke lovprøys honom, til tog ikke lytte hans navn opp. Han skaparen, og han god Jakob som kom for at hjelpe. Og til det neste, fra vers 6 og mot endan av hessen Salomon. Og lovprøys Herren og lytte han opp, ikke bare tog at han den store skaparen, og mennesker ikke i måte honom, men tog han endeløseren og frelser i Israels. Og låser så leisner, ja, han som skapte himmel, gjør og hav, alt som teimen roi, og så skifter mynden, legg merke til det, han som trofaster. Trofeste en personlig relasjon, som God har haft vid sitt folk, og som God har vid sitt folk stadvekk i det, og han trofaste til evig høyr. Han som gjør at kua får rett, som gjør svang om brei, Herren løser henne bonno, han leder opp eie henne blindo, Herren reiser opp til henne nybøyg dere, han elskar henne rettvise, Herren værer fremmand, heldur feirleisen og åndsjen oppe, men godleis leder han færa vittlar veier. Herren kongur og i allar æver, godtun Sion, mann etter mann. Tan myndun som kjemur, som lukka som gøymer seg 18-4 hæs i årene, og særlig hvis vi ikke teka det her som likla år, hese årene, Herren kongur i allar æver,
Hvis vi husker om hva gøymer ikke 18-4, hva det for en mynd som usher som en sutt 18-4 ikke tar der høyre hendt salmen listene opp, ta av fyrstan tog, til 2 mynter. Når har de opplevd alt dette her som vi har lyst, at de var kuaie, at de var svång, at de var bunton, at de var blind, nyerbøygt, fremmand og færleis. När upplevde det här? Till 2 händingar ut har söve som kanske suttja klarast. Den första, den fyrra, till det var trälar i Egyptaland. Ta för det i jöknen alla dessa här känslorna som går suttja uttryckta här. Ta det var kuaje. Ta det eisen upplevde svångtuna. Ta det var bunton och inte kunde göra det som de hade hot till och ville vara ta det ville vara frals. Ta det var nybögt. Fremmand och så vidare. Hin händingen ta det var i utläggt. Ta det var i Babel. Och att det här kunde hese här mynderna komma framför dig. Hur så tar först här var? Hur så i ytla det var fyra? Hur så heimlöst det kände sig och fremmand? Hur så det med långt heimator till landet igen till var i år. Och vad hade de upplevt i bauen förron? Att Herren vid sin trofäste kom till honom nær. Han tog dig vid sin starka hand ut ur Egyptalandet. Han sette dig i fralse. Han leidde dig inn i lova i landet. De var ikke trælen, bunden og blind langer. De var ikke færleis, så han tog seg av dem. Og oppatter opplevde de det 100 år seitne, da Herren leidde de heimatter ur Babel. Da de atter kunne flyte inn i landet. Da de ikke langer skulle være kuaie og bunden og blind, kan man säga. Så atter suttja de fyrir seg, hvem det som å lovprøysa? Det ikke mennesken som å lovprøysa. Men å lovprøysa god til at han skapare, og til han helter ødelen universet oppe, og til som meira han som har femt meg i ødelen min torfer i døven, og som har lagt meg inn i et meningsfullt og ljost forhold vi hans herre son Jesus Kristus. Og nu kommer til dere som sitter her, og dere ikke så litt som linte for mange 100 år siden. Tykker dere har opplevd hese her som bjerging som god har givet sine folk i døkken alle tøyer. At få egen i opplevd så dere suttje ljøse. At være løst så dere kunne være fralsatter. Og som var fremme at komme hjem etter. Når hendte det? Ja, det er den største exodus, det er den største utfrøyene som nærgrande har vært og som værer. Det er til Kristus døg av krossen og fire at frelsa deg som trygg for han. Øll kua, øll blind, øll heimleis, øll fremmand, øll nybøgt, og se til tøyne år at rett, øll fauner Herren Jesus, og bjøver gun inn i en nudja ver. En nudjan heim, en relasjon til Gud, som så mettande at hon kan ikke beskrivast enda og lovsången, men også kunne røyna. Så og lytte Herren opp ved hessen sannsyn. Ikke grundarleist, men tog at han ikke menneske som kan svøytje og som kan leie og skaiva leier. Men han skaparen som helder alle universen oppe, som har gripet inn i okra liv, helt personligane, og som har hukt og inn i egene og sagt, jeg har omsorgen for det her, jeg elsker det, jeg konkur. Du skal være en pastor av min familie og min rydde. Og tog være det så aktuelt for oss som må enda å spørre oss selv, suttje oss hentan god så leisner at lovsanger kan fløyme ut ur oss liv. Onker har sagt det så leisner, og dette er kanskje en anmenning til oss som talar Guds ord. Ikke bare fra talarstolen her, men det imenska stande i Guds samkomme. Det er, hvis jeg ikke leser nok, Guds ord, og eisene til som ånder kanskje har sett seg inn i, da jeg har lest Guds ord, og huksa djupt om det, og har samfunnet vi Herren, og hukt etter livsrøynt, og hvis jeg ikke leser nok, så hender 1 av 2 mån.
Eitt, og går tom for i år, og har ikke mer å si. Og i ørenleie, hvis ikke lykke av å si akkurat, så vil det år tom. Og går tom for i år, eller år vil tom. Tykker okra lovprysan, hon vil tom. Anna kvart tom år, eller okra hevund i år, visse ikkje okra suttja herran stora. Okra brukar suttja herran stora. Okra har bruk fyrir at gjøre en omeg hvis det er det som skal til. Jeg sier vi herran, herre, hjelp meg at suttja til av nudjon stora, til som skaparen, og til som endeløysaren og frelsaren. Og går öll færre at lovprysa omkron. Let det være herren som går lovprysa som tryggvand. Let det være han som går suttja stora. Og har bruk for tog i jøkken hessa togina. Ikke bare at syntja hessa sannsjene som kunne være dæpror, ikke bare at syntja sorgarsannsjene, herre, hvordan lunge, men eisen sier, herre, tu hever vidja folk tog. Hette okra erfaring, og gå vita at du helder hesna heimi oppe, og gå vita at du teker der av tunne folkje, og du innskykker at lovprysa der, og du ikke at sette år, og okra tøkk, og okra tilbyan, du er stårer, og okra kjenner de som okra kong. Halleluja. Skulle gå be sammen. Herre Jesus, og ikke takka til deg, for at du har lagt deg inn i dette så meningsfulle og djupa sambandet vi godskaperen, som ikke ordentlig kan kliast i år. Men noe røyna. Og takka deg for de salmene som du giver deg, som hjelper deg å sette år av okra lovprysan og okra tøkk. Herre, og litt av ditt navn opp. Du er den største. Du har skapa, og du helder det som skapning oppe. Herre, du har endurskapa. Du har endurløst ditt folk. Du har frelset ditt folk, og du har opplevd dine frelse i jøkken Jesus, og du er så takksom. Og herre, og du har bruk for dine hjelp til at suttja til klarere. At vi har hodet ikke mer av tog, så løsner at okra lovsang går være til togin. Eisen tan daglige. Og ikke bare av mennesker tar tankar som færa, tar atlaner som fana, og grøtt kvarva. Herre, hjelp oss at være orienteret i mot det her. At vente tannveien her som du er. Og herre, gjør til oss år. At sette av okra takksomme, okra lovprysan, til godt for oss at minnast at åker er det de som lovprysa, og ikke de som får lovprysa. Til to. To er den største. Herre, hjelp oss at livet så løsner, og grava bruk for tunne hjelp. Vil du gjøre oss årene, og vil du eisne gjøre oss dagligdagen, Herre, som avspeklar tunne dård, tunne tign, tunne frelse, tunne trofeste og tunne nøye mot råken. Ta bygrom, vil du signa tutt folk, anna kvart dere er i her i salen, etla hitje, etla rundt om, og i bøynen og i det, og be om Herre, at tunne nøye med fylkjegån, at tunne lovprøysa med fyttel okra munn og okra hjärsta, ta bygrom og i Jesu navn. Amen. Kvöld